Forestill deg at du fikk tilbud om å få all rikdom du vil ha. Villaer, biler, ja alt sammen. Og du fikk makt, ære og ble kronet som Norges konge, eller valgt som statsminister. Og du fikk det vakreste mennesket som du noensinne har sett. Hva ville du ha svart? På 600-tallet var det en mann som het Mohammed, som hevdet å ha et budskap fra Gud. Budskapet var at Gud er kun én, og all tilbedelse skal kun rettes til Gud alene. Mohammed ble tilbudt alt du nettopp forestilte deg, men på betingelse av at han forlot budskapet om å kun tilbe Gud. Hva tror du han svarte? Hvis han var en bedrager, ville han tatt imot rikdom, makt og kvinner. Men han takket nei og gjennomgikk tortur og forfølgelse for sitt budskap. Må han ikke da ha vært oppriktig i sitt kall og en sann profet fra Gud?